Nå Eighth-gamen allerede rundet 100 spillere. Målet fortsatt 123, og vi har halvannen time igjen av Late Dragon. Men nå har vi tatt turen til et av bordene her, bord 52. Fixed Limit Hold'em spillet de nettopp har byttet til. Og så skal vi ta og høre litt med Christian. Ja, det var en race. Man kriger litt for den til nøys. Ja, man jobber litt. Turn, hands up. Bet 2,000 now. Veldig spennende. Ja. Det superspennende. Nei, Christian gir seg opp. Hva skjedde for noe her, Christian? Nei, det var vel enten så han får god, eller så leder han av meg, eller bløffa meg, eller et eller annet. Men det lov å bløffe I sånn 8-game? Det går an av og til. Ok. Ja. Men du, jeg ser jo at du har jo han som du vasket gulvet med I kvartfinalen I Hedensøp på bordet I går. En ikke ukjent herremann med navn Torstein Ingebursen. Ja. Må ta kortet ditt, for han var veldig langt borte I godkeit. Hvordan stemningen vært her når du så at dere kom på bord sammen? Ja, jeg veldig trykka. Det trykken, ja. Han har ikke sett for meg enda. Så fått meg en fine der, tror jeg. Ja. Ja, men sånn det, vet du. Han, han, tror du at han liksom litt redd for at du ung og sprek og kjekk? Og... Mens han ikke det? Hva tenker du, Torstein? Han vil ikke prate om det. Ja, det var tungt. Men det gikk bra I kvartfinalen I går, det må vi jo si. Gjorde det. Ja, det var jo, møtte jo en svak motstander, så da blir det jo lett. Det blir lett, ja. Brukte du livet nummer to, eller? Selvfølgelig ikke. Nei. Vi tar rommet. Og da på tirsdag venter Fenes. Ja. Han har slått meg til den turneringen før, så det på tide å ta revansj, tenker jeg. Ja. Deilig å tenke på det, da. Ja. Det tror jeg blir spennende. To ganger Torstein Iversen ut på to dager, og så Fenes på tirsdag. Ja, tenker jeg da... Høres ut som en god plan. Ja, slår vi ut alle de gode gamle. Takk for de nye nå. Uten å gi bort veldig mye informasjon, du kan bare si det bare til meg, så må ikke dere andre høre på. Hva favorittspill I Eighth-game? Nei, jeg kan vel stort sett ingen av de som håndte bra, så... Du synes det gøy, da. Ja, det moro. Ja. Mer enn det vel du kan si. Nei, men det er gøy med forskjellige spill. Hva synes du det beste med Eighth-game? Nei, det vel at det litt mer sånn laid-back stemning. Så alltid mye kjent rundt bordet. Så ser jeg jo mange man har spilt med før. Litt mer sånn... ja, litt mer rolig stemning, mer prat. Så det det jeg liker best med, egentlig. Og så det en variasjon I spill, da, som også gjør at det morsomt. Ja. Du får lykke til, Christian. Jo, takk skal du ha. Skal jeg bare gå... Vi har jo en mange ganger Norgesmester. Du Norgesmester I Norgesmestertitler, Torstein? Hvordan det igjen? Forløpig. Men det kommer noen sterke kandidater rett bak meg nå, så jeg tipper de tar meg fort igjen. Ja, hvor mange år siden det siden forrige NM-titel? Nei, det husker ikke helt, ja. Når Christian kom på treplass siste jeg vant? Når det skjedde? Og det ikke lenger siden, nei. Ja, det var på siste året på Stokke. Ja. Så ja, det begynner å bli en stund siden, så det på tide å ta en ny igjen. Hadde tro jeg I går, men jeg har holdt bare til karten. Ja, ja, men det penger penger. Ja, ja, jeg superfornøyd, så det ikke noe. Men Eighth-game, det ditt kind of game, eller? Ja, jeg elsker alle spillere, så det Du har jo et par titler I dette her, og du? Ja, da, ja, det har vi ned I det neste. Ja, ikke sant? Så vi blir ikke sjokka om vi ser deg filten I morgen heller. Nei, men jeg har ikke vunnet 8-game enda. I gamle dager så var det Horse når jeg vant. Da var det bare fem av spillet. Åja, akkurat. Skjønt inn på kamera. Det jo taper Espen, som ikke ville være med på Losers Lounge I går. Nei, men jeg nervøs.
Du nervøs. Ja, bedre... Du, du... du må treffe på første kommentaren, hvis ikke blir jeg bare sur. Så jeg tør ikke. Nå, nå, nå bløffer du deg til penger. Ja, ja, ja. Bygd image. Deilig da. Og det på TV. Ja, det skal være tidlig, og så... Da har vi... Betalt senere. Da har vi altså fastslått at gamle hesten skal nå opp og vinne med 8 spill. Race 2K. Ja, hvis han ikke blir dratt ut av bløffe-Espen. Ja, det Lykke til, folkens! Takk. Hei, hei.